Men midt i alt dette vinner vi en overveldende seier ved ham som gav oss sin kjærlighet. Ja, jeg er overbevist om at hverken død eller liv, hverken engler eller makter, hverken de ting som nå er, eller de ting som skal komme, hverken sfærenes eller dypets krefter, eller noen annen skapning, skal kunne skille oss fra Guds kjærlighet, slik som den har vist seg i Kristus Jesus, vår Herre. Synder, salig er de som er kalt til lammets bord.